Hei, og velkommen til episode 9 ifra Nowhere to Somewhere. Og som vi husker sist, så gjorde vi det ganske bra, fikk beholde jobben vår, og vi har jo faktisk fortsatt, vi var innom en helt vanvittig kamp her, en 5-5-kamp, og hvor jeg, hva skal vi se, jeg ledet 2-0, så lå jeg under 5-2 før jeg redda 5-5. Det er helt, det er noen sånne syke kamper som går i FM18 som jeg tror bør tunes litt i randet. I neste kamp så spilte vi bare 1-1 mot Eastbourne Borough, og de ligger jo i divisjonen under oss. Vi fikk returkamp, den vant vi, egentlig komfortabelt, 2-0, det var ikke noe fare på ferde. Så slo vi Woking 2-1, og så greide vi, vi lå under 2-0 mot Dagen Redham, men greide å hente oss inn til 2-2. Og der mener jeg han, toppskåreren vår, Mister, hva? Jeg glemt hva han heter. Er det mulig? Hva heter vår toppskårer? Nei, det flaut. Ofolayan. Han har nemlig pådratt seg en skade. Og han har blitt ute. Han er bare ute i 3 uker nå. Men han var jo en måned. Og så vant vi 2-0 imot Bromley, som ligger helt på siste plass med 17 poeng. Har vel en 13-14 poeng opp til neste mann på 23. plass, og de er ute av det. Vi skal ta fra 17-kampen i dag. De ligger bare, de ligger rett rundt oss på tabellen. De ligger på 16. plass, og vi har klatret helt opp på 14. plass. Så det er en mulighet for å gå videre i FA Trophy Cupen. Og så etterpå så tar vi og spiller mot Ebbsfleet. Ebbsfleet som vi faktisk vant 5-1 over i hjemmekampen vår her. Før vi gikk på et 0-2-tap på bortebane i FA Cupen sin 4. runde. Så nå er det vår tur til å ta hevn på bortebane der. Så vil jeg takke for alle som har begynt å subscribe, egentlig, og Noah som er flink til å legge igjen kommentarer. Jeg tenker at nå fremover, så de som legger igjen kommentar kan ta seg legge en kommentar på hvilken spiller de ønsker at jeg skal endre nickname på. Så endrer jeg nickname på den spilleren til ditt nick som du bruker på YouTube. Så for eksempel hvis Noah har lyst til å være offline, så skriver han at han ønsker å være offline, og så tar jeg det fra toppen av lista nedover, og så får vi et lag av kallenavn på spillerne, som er deres kallenavn. Da håper jeg det kan bli litt mer artig å følge, og kanskje følge din spiller som du har valgt deg ut. Så, jeg venter i spenning. Denne episoden her, det kan være at jeg tar opp en episode til før jeg begynner å legge inn. Like gjerne å lage episoden en dag eller to på forhånd, før jeg får lagt dem ut. Så litt lag kan det være. Yes, la oss komme i gang med 17-kampen. Vi har jo lyst til å gå videre i cupspillet. Vi har bortebane. Det som har skjedd, det er at Benbow har jo bedt om mer spilletid, og jeg har sagt at han skal få innhopp, men heldig som han var, så ble Afolayan skadet, så da har han fått startenkamp, fått 2 innhopp, og da er det jo Hylton her som har vært litt ut og inn i forhold til med Benbow. Så Benbow har faktisk bidratt med både mål og assist, så nå skal jeg la han få lov til å spille.
Og så kan vi heller hive inn på hylten når vi trenger den. Wingbacka våre blir fort slitne. Der har vi Flanagan og Liebert med oss. Og vi har Bowen også på venstre. Da kan jo Flanagan være eventuelt en midtstopper. Jeg tror vi bare kjører det videre på den måten. Mistet litt den der connection her. Altså, jeg synes det er rart, for Babos og Blackie Taylor hadde jo en connection med hverandre, mener jeg. Men virker som kanskje Afolayan var et lite bindepunkt der. La oss kjøre cup. Vi har godt humør, og de er fokusert på hva jeg vil si. Vi er på bortebane, og det å la fansen juble, det synes jeg fungerer veldig sjeldent. Det burde vi kanskje bruke mer i en derbykamp. Så sier gå ut og fortsett der dere slapp i forrige kamp. To positive. Jeg er ikke så god på denne teamtalken. De har to skadede spillere bak her, så jeg håper vi kan få de ut av kampen tidlig. Men jeg tror ikke vi skal spille noe stygt på det. De har også et par slitne her på sentral venstre og høyre vingen. Venstre bekken. Venstre. Vi burde kanskje angripe mest mulig mot høyre, på høyresiden vår. Vi ser om vi skal utnytte oss av det etter hvert. Babos, kom inn fra høyre der. Åh, det ble takplaget bakfra! Jeg synes jeg sier det her i hver episode, egentlig. Men clearly, bankerne opp. Det er han Thomas der. Ja, Thomas, han Aswad, Thomas har taklet hardt flere ganger nå. Det er Blackie Taylor igjennom. Den er ikke helt klinisk fra mål. Det er ikke som Afolayan, nå har vi 20 mål allerede, halvveis i sesongen. Ja, nå er vi litt over halvveis. Daily form på siden. Ligger den ut på høyre siden vår, det er bra. Får kjøre i seg venstre bekken. Blackie Taylor ut på bakken, ligger den inn, og der er Benbro! Benbro, han har virkelig begynt å komme seg. Det er kanskje ikke så rart at han, assistenten min har drivet satten på laget 100 ganger. Jeg har brukt hylten i stedet, for jeg forventer at hylten er bedre. Men Benbro har ikke skuffet han nå, og er... Hva gjør du, Babos? Jeg var alene i midten. Yes. Så, bare husk å... Gi meg en tommel opp hvis, hvis dere liker serien. Og gi meg gjerne en kommentar på hvilken spiller du ønsker at ditt nick skal være kallenavn på. Babos. Og vi bør jo egentlig ha Jumpa med på laget. Det er verdens beste spilleren. Så... hvis dere har har forslag på hvem Jumpa skal være, så kan jeg se hvilken spiller dere ønsker mest at Jumpa skal være. Så, hei, jeg må velge min egen spiller selv. Nei, det la vi dere få bestemme. Nå var det et jævla langskudd nederst i hjørnet der da. Oi, jeg har ikke på repriser. Skåringer. Og der satte Benbro inn et mål til. Det er bra. Luke Benbro. Clearly slår han opp på Marrow. Får han til Samson og bare tar han på første touchet igjennom til Babos.
Awad Thomas takler han bort til Benbow der. Disse her er tre spillere på 66-65. Og dem er bare halvveis. Det ser ut som vi kommer til å ta dem, kunne ta dem på kondisen. Vi burde kanskje sette opp presset litt, men altså hvis vi faller ned så tror jeg vi kanskje skal ta opp hastigheten på vårt spill, så ikke de skal henge med. Ikke bli overmodig. Det er kanskje ikke så mange som mange nordmenn som egentlig driver med fotballmanager på YouTube. Så si gjerne fra til kjente andre dere kjenner som liker fotballmanager. Kanskje de får plukke opp noen tips og triks. Og hvis det er noe dere ønsker at jeg skal lage en guide på, så gi meg gjerne en tilbakemelding på det, så skal vi se hva vi får til. Og i se, de har fått bytta en. Skal vi bytte noe? Lefebvre slår igjennom til Babos. Babos på mål, rett på keeper. Sammons slår inn. Er det straffe? Det er straffe! Og er det Babos som tar straffa? Åh! Han er ikke sinnssykt god på straffer, tror jeg, han Babos. Han har bomma noen opp gjennom tida her. Babos 5-8. Det kvalifiserer for et bytte til Hilton her. Midtbane. Vi har et gult kort på Marrow. Sørger for at vi ikke får flere der. Og så tar vi også slenger inn Liburn på høyre kant. Tre bytter samtidig. Det kan kanskje være litt ustabilt i laget. Jeg vet ikke hvordan fotballmanager reagerer på det, at man gjør alle byttene på en gang. Om det blir for mye eller ikke. Jeg tror vi går defensivt der. Vi bytter inn på en spiss. Vi har 11 skudd, vi har 20 skudd. Holder vi 3 minutter, det er 1 minutt igjen etter denne muligheten her. Få den bort. Helvete! Ah. All out attack. Vi må vi gå for. Eller vi får omkamp med en uavgjort. Oi, sånn. Vi burde kanskje kjøre ultradefensivt og gå for en omkamp på hjemmebane. Det er jo, det kan jo være lukrativt. Kan jo være litt penger inn i kassa. Jævlig synd å miste seieren så sent, men vi var jo bare uheldig. Da kan det jo hende at vi får 17-kampen imellom her før Ebbsfleet-kampen. Og så tenkte jeg skulle vise dere dynamikken her, for han Sant Ledger forsvant jo ut av laget. Så hierarkiet mitt har jeg ingen ledertyper i laget. Jeg har også prøvd å få tak i Edvard Tagseth fra Liverpool. Han har
signert ny kontrakt med Liverpool, så jeg får ikke lov til å låne den, og han vel verdien av slik på 920.000. Det hadde jo vært morsomt å få inn noen norske spillere I laget, men vi har ikke noe speidenettverk ut til Norge, og jeg har prøvd å låne noen spillere fra Lillestrøm, ettersom jeg kjenner dem fra den andre save mitt, men de ikke interessert I å putte spillerne I en så lav liga som det vi I. Jeg har ingen som mot meg, fem spillere som støtter meg. Det Daily, Offline, Lewis, Clayton. Og Lewis og Clayton får jo ikke spille en gang, og ikke Liebert heller, han jo bare inne og ute av laget, så av de spillerne som faktisk spiller, så det bare to av spillerne som støtter meg. Daily har vært litt inne og ute av laget han også, før St. Ledger trakk seg. Og Offerleien, han nå skadet I en måneds tid, så spennende opplegg egentlig. Men folk virker fornøyd, så det kanskje greit at det ikke noen sånne ledertyper som har mye å si I gruppa, som trekker med seg masse folk, eller holder dem på et lavt nivå. Jeg vet ikke om det en taktikk. Det ikke bevisst taktikk her I alle fall, men det vel ikke så mange som kan... Altså, vi henter jo inn mange nye spillere, så de har jo ikke noe historie på laget enda. Vel, jeg tror vi bare ses til neste kamp. Hei, da vi tilbake igjen, og det ble en kamp til. Mot 17 før neste kamp, så da tar vi, fordi dette 17 dobbeltoppgjør. Og vi regner med at vi ikke går til 17 death. Og bare for å si en ting! Da vi klare med returoppgjøret på hjemmebane. Fjerne de utilgjengelige der. Da får vi Benbro på høyre siden. Carvel har jeg hentet opp fra reservelaget nå. Sammen med... Det ikke noen som spiller. Carvel. Jeg tok jo og Alex Kelly forfremmer jeg. Bare sånn at vi hadde litt hvis vi var litt sliten her. Carvel får jo spille, så det tyder på at det var bra. De har ikke så god kampmatchtrening, men det kommer jo en kamp nå like etterpå igjen. Da tar vi litt intenst glass. Nei, det hjemmebane, men allikevel så... Reagerer de ikke på teamtalken min, mitt. Ok, de har nå, de har bedre tilstand på spillerne sine nå. Det kanskje ikke de samme spillerne som I stad. Forhåpentligvis så har de måttet bytte ut noen av de beste spillerne sine. Jeg husker ikke helt hvem som var på banen I stad. Men Benbro, Babos. Dødelig holdt jeg på å si, men ikke så dødelig. Kom igjen. Ja, han, forsvarsspilleren der, han spilte jo sist. Han fortsatt ute. Han Thomas. Ikke mye som skjer I kampen her nå. Vi har tre skudd, alle utenfor. De hadde ett skudd utenfor. 50-50 I possession. De har angrep nå. Kan ikke vi bare bryte og kontre? Nicky Bailey nede på 70% nå etter 24 minutter. Og det kapteinen deres. Åh, kom igjen da. Fuck I helvete. Da... Vi prøver å ta han kapteinens ut av kampen. Nicky Bailey. Altid.
Taklinger hardt. Ok. Bekreft. Tommy Wright. Hvem er Tommy Wright? Hvor er det han har vært? Han er 20 år bare. Han har vært der hele tiden. Dette er reprisen. Bailey som slår igjennom. Taylor får ballen som vipper den igjennom til Wright, som legger den på kjøkkeninngangen. Yes. Nå må de... Kom igjen da. Oppi. Blackett Taylor igjennom til Benbro. Benbro, du har med deg Babos på siden her. Må du skyte selv? Carvel tar inn til Benbro, snur seg rundt. Babos får ballen. Hva gjør Babos? Han snur seg utover. Der er Sammons. Legger til Blackett. Benbro, her er flipperspill. Carvel. Carvel blir taklet, mister ballen. Herregud. Må vi få løsnet noen skudd der. Nicky Bailey spiller til 6-8. Nå er nede på 66%. Babos kommer alene igjennom mål mot mål. Og keeper er der igjen. Warner. Carvel tar corneren. Inn. Der er ingen av oss. Babos henter return. Og blir taklet. Sammons tar frisparket. Rett på. Åh, oh, keepertabbe. Han slapp en over huet på seg. Jeg ser ikke. Gikk han opp for å redde, så dukket han, eller hva? Nei. Hva mistet han helt? Det er kanskje en grunn til at han spiller i denne divisjonen der. 1-1. Da, vi må virkelig greie bedre enn det her. 63% på Bailey. Det er svært godt humør og oppmerksomhet, men jeg er ikke fornøyd. Clearly inn til Carvel. Carvel, hvordan har han spilt 6-7? Lefebvre til Daly. Daly ut til Vassi. Vassi slår den igjennom til Babos. Babos drar den til siden. Slår den inn. Får ikke satt den. Kom igjen, nå må vi bryte og kontre. Oi, right igjennom. Jeg synes de er farlige. Bailey spiller fortsatt. Han er fortsatt på 64. Greier ikke å ta han ut. Der. Åh, det må. Det er straffe. Rødt kort, Jordan Gabriel. Da bør vi greie det her. Babos, du bommet på oss forrige straffe. Har du nervene under kontroll? Ja da. Nydelig. Jeg skal ikke bytte spiller nå. Hvis jeg skulle ha byttet spiller, så burde jeg hatt det spørsmålet før han tar straffa. Når han er tatt, så kan han bare fjerne den spørsmålet. Vassi blir taklet der. Taylor banker han opp. Wright er etter Daly. Lefebvre, Adebayo, jo. Adebayo ikke roten bort nå. De spiller rolig bak her nå. Upressa. Wassi slår igjennom på Babos. Babos får han inn da. Og der er Benbo. Benbo. Det er godt. Nydelig. Fint slått opp der. Og Wassi også som bare vipper den igjennom til Babos. Og inn på bakre. Beklager, det ble et lite hakk her. Men det var litt kjerringprat.
Det, og altså, med 10 mann så skal ikke de her ha noen sjans mot oss. Jeg tenker altså, hva er taktikken de spiller nå? Er det noe vi kan utnytte? Nikki Bailey er 58. De mangler... Ok. Den spiller en 4-2-2. 1. Murbasi vil bytte. Det skal han få lov til. Han er kjempesliten. Adebayo er også veldig sliten i forsvar der. Men Blackett Taylor har spilt dårlig. Så jeg tror vi tar Hylton, få på litt press forover, tror jeg. Nei, oh, kom igjen oppi! Er det mulig? Ja, ja. Vi har jo 3-2 her. Det er det frisparket til Davis der. Samson får den rett ut. Og Bailey vipper den inn. Combers header den nydelig ned til Kadagan. Det er egentlig Bailey som fikk ballen inn. Han har gått ned som høyre bekk. Den har byttet alle de andre. Så får vi til en... Og Babos, og blir tatt der av Bailey. Bailey hang ikke med, tok Babos. Er det rødt? Gult kort. Og Babos tar straffa og setter den. Ja, sesongens 23. mål av Babos. Jeg har ikke følt at han har skårt så mye, men... Vi må jo ha skårt vanvittig mål opp gjennom sesongen her nå, med to spillere over 20 mål. Og likevel så har vi ligget så langt ned og kjempet. Carvel plukker opp, slår ut Benbow. Benbow banker den inn, og der er Babos til Hylton, og Warner er der. Ønsker et bytte der i forsvar, det skal du få lov til. Flanagan. Fyr. Oi. Det skal da ikke være mulig. 4-3. 4-3. Nå slår den helt langt ut på høyre siden der. Der er det. Vassi kommer ikke oppi der. Ja, vi gjør de endringene der. Og så går vi. Kom igjen da. Hva skjer? Skade på midtbanen. Babos ned da. Og så må vi parkere denne jævla bussen. Kom igjen da. Det er ikke mulig. Kan jo ikke. Det er helt syke kamper dette spillet. Yes. Det var vel ingen som tvilte på at vi skulle ta denne her på noe som helst tidspunkt. En flott seier. Neida, jeg var aldri redd for å tape her. Da gikk vi videre, og da skal vi møte, var det Hartlepool vi skal møte i neste kamp. Carvel skada i 12 dager til 4 uker. Ja vel, så jeg endelig hentet han opp sånn at han kunne bli skadet, så vi slapp å skade noen andre. Hartlepool, 24. februar. Og den skal vi ha på hjemmebane, da vil vi... Vil du arrangere ekstra omganger? Ja, det vil vi da. Babos i form. Vi får rose deg litt.
godtar da Hartlepool at vi faktisk tar ekstraomganger, så vi slipper å spille på bortebane hvis det skal bli uavgjort. Kan vi heller forlenge hjemmebane. Hartlepool bestemmer seg for å ikke arrangere ekstraomganger. Så dem vil ha, det er typisk, det er som dette, tror jeg gjelder mer for Premier League-laget, som kanskje ikke vil ha så tett program. Vel, da regner jeg med at jeg spiller en 4-5 kamper før vi møtes neste gang. Skal vi se, 1, 2, 3, 4, 5, ja. Vi møtes sikkert her i mars igjen. Ok, husk å like og gi meg tilbakemeldinger og subscribe. Så ses vi i morgen klokken 11. Ha det godt!